Quer ir, quer? Tør ikke å stå noe, skal du prøve? Du skal ikke prøve? Nei, jeg tør ikke. Det var ingen som så deg på. Hva var det du hadde tenkt, Lin? Nei, du tenkte på kamera. Fuck off. Hæ? Det må Eskil gjøre. Eskil? Kommer du over deg? Ja. Hei!